President. Det siste tiden har det vært en del diskusjoner rundt det med oppdrett og tildelte konsesjoner og anker og diverse. En del av prosessen var jo at man tildelte 4 ekstra konsesjoner, noe som gjør at det faktisk førte til at jeg kan nå gå opp til i denne debatten og ta en replikk til ministeren. Gebyrene for disse konsesjonene nå tildelt forskninga, og det kan jo kanskje trenges hvis man ser den debatten som har vært innenfor havbruk og lakselus og sånt i det siste. For ikke veldig lenge siden så var det et oppklaringsmøte mellom Fiskeri- og kystdepartementet og Miljøverndepartementet, der man skulle prøve å samle seg sånn at man kunne være litt mer faktaorientert i denne debatten, tror jeg målet var. I ettertid så virker det kanskje ikke som at man lyktes helt med det, i og med at forskere fra Havforskningsinstituttet har stått frem med en mening når de på statslønn, og så en annen mening om akkurat samme dagen, på ettermiddagen, for at de har verv i diverse råd. Statsråden komfortabel med denne? Statsråd Berg-Hansen, vær så god. President, det som representanten Bakke-Jensen tar opp, det jo en særdeles interessant debatt. Ikke bare knyttet til enkeltaktører, men til at vi da har noen institutter som må forvalte instituttets mening. Og så det selvsagt sånn at aktive og engasjerte forskere og deltar i den offentlige debatten, og det setter jeg stor pris på, og de med i dette tilfellet et vitenskapelig råd. Men det som jeg må forholde meg til i hverdagen, det jo de instituttets mening, instituttets råd overfor departementet i forvaltningsspørsmål. Det har jeg absolutt ingen problem eller utfordringer med. Og så får vi være glad for aktive og engasjerte forskere, som da jeg legger til grunn uttaler seg basert på kunnskap og forskningsresultat. Da har representanten Bakke-Jensen bedt om replikk nummer 2. Vær så god. Takk skal du ha, president. Ja, det ikke noe... Det får ikke bli oppfattet som noe forsøk på å styre forskning, det her, men det jo sånn at det forskjellige meninger ut fra forskjellige institutt, det bør jo være både sunt, og det kan jo være et tegn på at vi har sunne, gode forskermiljøer og i Norge. Men akkurat disse tilfellene litt spesielle, for at her det altså forskere som fronter en mening på vegne av sitt institutt. Og så tillater man seg å være sivilt engasjert i diverse forskningsråd. Og da kan man altså på ettermiddag, eller på helg, tillate seg å være kritisk både til de forskningsmetodene som instituttene våre bruker, og de resultatene som instituttene våre hevder riktig. Og det jo de her, hvis man da følger statsråden, hvilket jeg vil gjøre, at man skal forholde seg til de fakta vi får fra instituttene våre, så gjør det litt vanskelig for politikere å navigere, synes jeg. Og det det jeg lurer på om statsråden kanskje kunne utdype litt mer. President, jeg helt enig i at det å ha en diskusjon basert på forskning og kompetanse viktig. En total enighet, det ville vært en katastrofe, i den forstand at da vil en ikke bringe forskningen og kunnskapsutviklingen videre. Det at vi også da har som jeg sier, engasjerte forskere som deltar i debatten med bakgrunn i den kunnskap de besitter, ja, det synes jeg veldig bra. Men akkurat det eksempelet som representanten tror jeg tenker på her, der det sånn at det en enkeltforsker ansatt ved Havforskningsinstituttet som da sitter i et vitenskapelig utvalg, ikke som Havforskningsinstituttets ansatt, men med den kompetansen han da personlig besitter. Sånn at når vedkommende da var ute og uttalte seg og har deltatt i den offentlige debatten, så var det ikke som HI-forsker, men som da medlem av det utvalget. Jeg har en stor forståelse at det kan virke forvirrende. Det har vært forvirrende på meg i andre sammenhenger, der jeg ser at offentlige debattanter titulerer seg med professor her og der, og får selvsagt en helt annen tyngde på innleggene sine.